En profesjon må være avgrenset mot andre profesjoner. En profesjon kan ikke være en underdisciplin til en annen profesjon. Den må ha en egenart. Det vil si at profesjonen må ha egne teorier om hva profesjonen selv dreier seg om, og hvordan den skal forstås. Slike teorier kan for eksempel være hva som kjennetegner profesjonens arbeid og mål. En profesjon har verdier og holdninger som hører profesjonen til. En profesjon har etiske retningslinjer som alle som praktiserer yrket er forpliktet til. Etiske retningslinjer er regler for hvordan man skal opptre moralsk. Det er fordi profesjonen skal tjene andre og ta hensyn til andre. Det er moralske verdier som skal styre profesjonens handlinger.